Ja, jeg heter Vendel, jeg er ambulansearbeider og jobber i Helse Møre og Romsdal. Jeg heter Mari, jeg er også ambulansearbeider i Helse Møre og Romsdal. Vi har en uforutsigbar hverdag. Vi er ofte den første helseinstansen som kommer fram til pasientene og må ta raske vurderinger for videre behandling. Det som ofte gir inntrykk er jo når pasienter eller pårørende kan komme til oss i etterkant og si at de har følt seg ivaretatt av oss. Jeg vil anbefale andre å velge samme yrkesvei hvis de er interessert i mennesket og å møte folk ute overalt. I Helse Møre og Romsdal så har vi et godt arbeidsmiljø, og vi har god samhandling med alle sykehusene.